Hei, og velkommen til nok en podcast og nummer 11 i rekka. Det noen uker siden jeg laget podcast nå, men det har vært superhektisk her i sommer, og jeg har i tillegg vært i det lille utland, nemlig på seilferie i Kroatia. Det jo et stykke fra Thailand til Kroatia, men jeg skal i denne podcasten forsøke å fortelle litt om hva som forskjellen på en ferietur i Thailand og en ferietur i Kroatia, samt litt om mulighetene for seiling i begge land. I tillegg skal jeg vise litt film og bilder fra denne turen, noe som helt klart kommer til å få reisefoten klar igjen for de fleste av dere. Jeg hadde som sagt en lang reise fra Chiang Mai i Nord-Thailand til Kroatia i Europa, og måtte ta 4 fly før jeg kom dit. Først en times tid fra Chiang Mai til Bangkok, deretter 10 timer fra Bangkok til Frankfurt, måtte deretter overnatte i Frankfurt før nye 1 time og 40 minutter til Split i Kroatia. Turen gikk noenlunde greit, takket være mitt eminente gullkort og businessklass med flatseng på Thai Air mellom Bangkok og Frankfurt, samt en natts søvn på hotell i Frankfurt. Men jeg må si at Frankfurt flyplass må være den største uoversiktlige og mest håpløse flyplassen jeg noensinne i mitt lange reiseliv har vært på. Jeg måtte gå til sammen 5 kilometer inne på flyplassen for å få sjekket inn og komme til gaten, og gaten til mitt fly til Split ble byttet 3 ganger, og flyet ble over en time forsinket. Jeg gikk og gikk og gikk og gikk. Men jeg kom meg til Split til slutt, så bare se her. Ja, da har vi vært i Frankfurt. Så da vi på vei videre, og da skal vi til Split i dag. Så blir det 2 netter før vi på båt, og da blir det spennende. Ja, velkommen til Split. Skål. Skål, skål og skål. Ja, da går vi rundt i Kroatia og i Split. Titter litt på hva som skjer rundt i byen her. Og det ganske fine, trange gater og mye flott å se på. Nå går gutta inn for å kjøpe drikke. Skal vi gå litt videre bortover her, og masse forskjellige koselige restauranter og sånt noe her borte. Ja, det ble ikke filmet noe på restaurant da, selvfølgelig, så jeg vil vise litt bilder i stedet. Her vi i hvert fall litt rundt i Split. Kroatia og Split var jo en nydelig plass. Flott by for de som liker murstein, ikke så flott for de som digger treverk kanskje, men gammel stil i mur, trange smug som gater og et nydelig folkeslag. Etter min forferdelige opplevelse med spanjoler, så må jeg si at det var deilig å møte så hyggelige og imøtekommende mennesker som kroatene Det tydeligvis ikke bare i Thailand det finnes smilende lokalbefolkning, da de var minst like hyggelige i Kroatia. Men vi skal ikke tulle rundt i Split nå skal vi ut på seiltur, og her crewet på båten. Skipper Paul, og han egentlig den eneste som har erfaring med seiling. Resten av oss stort sett langkrabber, selv om jeg har hatt båt en gang, dog motorbåt, og Geir har båt, men også motorbåt. Paul tar oss med på strak arm og stålsetter seg for å være sjef for skipper ombord, og ser frem til å lære oss litt om seiling. Det skulle fort vise seg at det var noe han virkelig kunne. Så det Geir, eller Lillegutt som vi kaller han, da han lillebroren til Helge. Lillegutt båtvant. Han har vært mye på sjøen og kan egentlig mye mer enn vi trodde. Han ble automatisk annenskipper på turen og gjorde en formidabel jobb. Lillegutt kan mye om alt, og han var alt fra annenskipper til styrmann, rådgiver, kokk, jollekaptein og pådriver for innkjøp av øl. I tillegg var han tidlig i seng og tidlig oppe, så litt som Solan i Flåklypa han Geir. Øyvind lærer fort. Han tok jobben veldig seriøst og lærte også mye etter kun få timer på sjøen. Samarbeidet mellom Paul, Geir og Øyvind skulle vise seg å bli uforglemmelig for vår opplevelse på sjøen. Øyvind alltid der det trengs, og man ser at han liker det han gjør. Og så liker han å gi seg selv litt kred for dagens strabaser i form av noen øl på kvelden. Helt velfortjent. Siv blid. Hun bare blid hele tiden og nyter livet ombord og lærer seg fort å gjøre en del veldig nødvendige ting, som å binde fendere og ta oppgaver som kom på strak arm. Siv glad i sol.
Utrolig glad i sol og bading, og kunne vel egentlig vært på sjøen til det ble mørkt hver kveld om hun fikk bestemme. Men vi måtte dessverre legge til litt tidligere enn det for å få plass i marinaene. Men si var da like blid for det, hun. Helene er vel litt mer båtvant enn vi trodde, og kunne vel egentlig en god del mer enn vi visste, men det var nå gutta Pål, Geir og Øyvind som tok mesteparten av oppgavene med å få båten på rett vei. Men Helene var kjapt ute når noe skulle hjelpes med, og hun dro lett seil, var klar med båtsaker for å fange tau, kontrollert på å legge til og var til stede der det trenges. Helene er veldig glad i å bade, og hadde det vært mulig så hadde hun nok heller svømt etter enn å sitte ombord. Så er det meg og Helge da, hva skal vi si? Helge er jo ikke helt i form sånn fysisk, og gjorde vel heller ikke den store fysiske jobben annet enn å forsøke å ikke stå i veien, samt bedagelig som han er å få andre til å hente ting for seg når de skulle ned i båten uansett. Han er et utpreget vanemenneske og opptatt av å ta bilder, poste på Facebook, og liker veldig godt å lage ruter hvor vi bør seile og koordinere middager og havneplasser. Det ble også hans jobb, så han og Pål var flittige å finne steder å stoppe for å overnatte, spise og seile. God kommunikasjon mellom disse gjorde at vi hadde en plan om hvor vi skulle ende opp hver kveld, og det funket supert. Jeg fant jo ut at jeg var mye mer fysisk ubrukelig enn jeg trodde. Etter 5-6 måneder i strekk og 11-12 timer om dagen på en kontorstol uten trening eller sunne matvaner, har jeg klart å komme opp i 125 kilo på 180 cm, og det skulle vise seg å bli slitsomt for meg på seilbåt. Jeg fikk raskt kallenavnet au, for alt jeg gjorde jo vondt. Jeg kjempet meg gjennom de få små oppgavene de ga meg, og det eneste fysiske jeg klarte var å bære litt bagasje og varer inn og ut, samt vaske opp. Jeg hadde ingen bevegelighet i kroppen, og alt var tungt. Jeg tok på meg filming og litt bilder i tillegg. Jeg også liker å lage ruter og koordinere, men den jobben var allerede tatt, så jeg sto for det meste for filming og forsøkte å hjelpe til der jeg kunne, samt tok vare på fellesøkonomien på båten. Mer var det ikke som ble gjort. Jeg hadde planer om å være en bedre reisekompis og medhjelper, men når man ødelegger kroppen slik jeg har gjort, så ble det dessverre slik det ble. Nå er situasjonen annerledes. Jeg er tilbake på kontorstolen, men med mye mindre arbeidspress, mer tid til trening og sunn lavkarbomat hver dag. 30 kilo skal vekk på 6-8 måneder, og motivasjonen er større enn noensinne. I hvert fall etter den turen her. Ok, vi skal tilbake til seiltur. Vi er her for å hente ut båten. Vi er på vei her. Se her. Ja, da er vi på vei til båten. Hei. Er alle klare? Ja, Alle er ved godt mot. Jeg liker det. Dette kommer jo aldri i veien, det går bra. Ja. Hvordan er det med sjøsjuk? Sjøsjuk allerede, ja. Hvordan er det med skipperen? Har han trua på oss? Ja, han dro litt på det, men ok. Ja, da sitter vi klare her og venter med bagasjen på utsida. Papirene skal være klare nå, så nå er vi snart på vei inn i båten. Da går vi inn i båten. Sånn ser den ut når vi henter den. Så går vi ned her. Her har vi da stua. Liten lugar bak. Lugar nummer 2 bak. Trapp. God plass her. Kjøkken. Frontlugar. 2 like. Så har vi toalett og dusj. Her var bare toalett. Uten dusj. Så skal det vel være et toalett til her. Nei, her er den minste lugaren. Og så er det vel en dusj her inne, kanskje. Her er det enda et toalett. Legg merke til hvor sjøvant jeg er som ikke engang vet at dusjen er i samme rom som toalettet. Slangen strekkes jo ut fra vasken. Nå er alt klart
så å si for avreise. Vi lesser inn bagasjen vår og et hav med mat og drikke som kjøpt inn, og starter motoren. Vi fikk jo båten sent, så vi skal ikke så langt i dag, og det ikke tid til å heise seil og gå på seilkurs i dag, så vi kjører på motor til en nydelig bukt vi har hørt om og får anbefalt, som skal ha en nydelig restaurant med utsikt over bukta. Første natt vil da bli fortøyd på en bøye i bukta, så dette blir spennende. Ja, nå prøver vi å komme oss ut fra land for første gang da. Så nå det full aktivitet overalt her. Skal vi se, Pål styrmann og prøver seg frem på det nye utstyret. Og de foran, de driver da og prøver å ta tauet der. Ta på begge sider. Ja. Der vi fri. Så nå skal vi kjøre. Skal vi se hvordan dette går. Pål har full kontroll, og annenstyrmannen, han har også full kontroll, ser jeg. Gutta, hei. Så, ja. Jeg ser det dyp konsentrasjon hos Pål her nå, og der kommer det en båt, ja. Nei, det gjør det ikke. Nei, dette går så fint så. Dette kommer jeg aldri til å gjøre om det. Den bitte lille båten vår. Ja, da var vi på vei av gårde her. Gutta klar. Det Captain Pål. Og hva du, egentlig? Siv. Ja, jeg vet jo hvem du da. Siv, det sånn som ligger i fjæra, det. Og da har vi andre styrmann. Ja, nei, jeg ikke Fenderen, Fender, og det andre styrmann, det lillegud. Nå er vi på vei ut i... Det litt år siden akkurat nå, men det har vært knallvær da. Ser ut som det kommer noe... Dette blir bra. Deilig det. Helena med jo. Alltid alle med her. Har du styring på dette, Pål? Nei. Så det går til helvete. I et start fra toppen av masta. Ja. Det jævlig kult. Vi seilet en trimaran fra Tom Bustad Sjølar. Jeg jobbet jo der som instruktør. Og han fikk en sånn australsk trimaran. Det et stort hovedskrog, og så det pontonger med tre, eller det 2 pontonger på utsida da. Og vi seilet den i 32 knop. 32 knop? Og da sto vi i trapes og hang utenfor, men da jo båten sånn, og den der nederste pontongen, den går jo som en torpedo ved siden av, ikke sant? Det så drit. Det kult, vet du. Faen. Og det blir jo, når du da står i trapes, så har du jo mange meter. Ja, over vannet. Fy faen. Det sånn der rorkult med forlenger. Ja, da vi på vei til første stopp i dag. Det ble ikke så langt, vi fikk jo ikke båten for sent, så nå skal vi stoppe i en liten vik som har en helt eksepsjonell restaurant. Og her skal vi ut på tur ordentlig. Don't say I don't take you anywhere. Han går jo nedi. Under vann. Han under vann. Det bra vi ikke har større motor. Ja, det var like mye plana da. Du kom tilbake igjen. Du skal ikke plane nå, det skal jeg love deg. Helge, sitt rolig i båten. Du laster meg til ræva her. Det driter vi i. Det ikke fort. Du kan bli mye våtere enn det hvis du ikke sitter rolig. Det langt, eller? Nei da. Dette må det Ja. Det blir verre når vi skal hjem, vet du, da vi drikker jo. Ja. Jeg skal ikke kjøre. Nei, ikke jeg. Jeg tror ikke jeg har kjørt siden jeg hadde finnesperre. Ja, Tom. Når du tykker opp, Fy faen. faen. Ja. Jeg klarer alt, jeg. Motivasjonen der nå. Jeg foreslår at når vi kommer oss i land, og der hvor vi kan ha strøm og alt, da kjøper vi en større dinghy. Dette går jo ikke. Åh! Jeg holder meg i shortsen i dag. Det så møkket å like. Ja, nå
begivenheten. Og foreviget, så nå tenker jeg vi tar en fellesskål før alle får maten. Skål, skål. Kjører den hvor Vellykka så far. Dette var et nydelig plass, altså. Ja, det var skikkelig en fantastisk start. Hvem sin idé var det egentlig det der? Dette blir det siste dere hører fra meg, for jeg kommer jo til å synke på veien, men... Det er jeg som gjør deg på hjem, så det er jo... Ja, vi kom da oss noenlunde tørrskodet tilbake til båten og vår første natt i de små kabinene. Ja, alle bortsett fra Helene da, som ikke har kabin. Båtutleier hadde jo ikke sagt til oss at frontkabinen var kun 140 cm lang, så der gikk det jo ikke an å sove. Helene sover på dekk og ser ut til å trives under stjernene. Jeg våkner alltid tidlig, men er jeg førstemann? Det er det første morgenen vi våkner i båten, og her er det noen folk som er oppe på dekk, men det er et hardt liv. Så vi får se hvordan dette utvikler seg i løpet av dagen. Jeg tror kanskje jeg blir liggende her litt, så får vi se om de fyrer opp seila etter hvert. Ble visst litt mange vinglass i går, og litt drikke på båten også etter middagen. Det var jo første dagen, så vi måtte feire litt. Vi skal videre på tur, og her er det litt seiling for første gang. Men vinden, den uteble. Så vi får kjøre litt på motor først, så vi kommer oss litt utpå. Her er resten av seilturen i en noe revidert utgave. Kan du ikke bare finne sted og så trykke, og så... Sandstrand? Radiolinje. Nå skal vi kjøre inn i et veldig trangt sund her. Og vi skal legge til longside for første gang. Nå begynner utfordringen. Nå skal vi inn imellom der. Og der får vi se hva Pål er god for. Ja, inn sånn. Rett og slett. Rett fram. Sånn, ja. Og så vri. Kanskje vi skal ha med den nå, ja. Nå må du nesten vri litt. Pass på den, pass på den! Ja, ja. Det er bra han snakker det gala ditt, skjønner. Fy faen. Dette her er stjerne i boka, altså, Pål. Fy faen. Tester. Kom her. Fy faen. Dette var faen meg bra, altså. Ankerdram! Det var imponerende. Det var helt Vi har litt lenger fram. Du hopper i landet, Geir, så du får tauet. Så blir båten stående på... Ja, da har vi kommet ut til første øya som... Vi har ikke en kjørt midt på, vi har 2 som støtter. Hva heter den øya vi er på nå? Eller vi er på skal på? Ja, Voi og Jotse. Nei, det var restauranten. Det var restauranten, ja. Vi har det ganske bra, for å si det sånn. Solta var det. Nei, Polebrynja. Jeg var, vi var 4 mann som ikke ble dårlig på det var bare... Aldri dårlig. Vi skulle gå nordover med vitaminer derfra. Ja. Så har vi fått en ny der skal vi over Stadhavet. Det blir litt ruskevær, ikke sant? Så, ja.
før, så det du skal ta sjøsyketabletter. Så ja, kan du fortelle litt om hvor vi er, du, Øyvind? Jeg vet at vi i Kosovo-Albania. Kosovo-Albania. Ja. Og hva var det stedet het der vi var i går? Det finner vi på Google Map etterpå. Ja, det må vi tilbake til. Og som vi ser da, nå har vi da en GPS-hastighet på 7 knop. Vi går rett fram på autopilot, som ikke virker. Og vi skal sove en plass som det er bare plass til 5-6 båter, så en bitte liten havneby som vi har bestilt allerede. Den er 2 timer unna. Og så, hva skal vi gjøre i mellomtida, Øyvind? Da skal vi finne en lagune. Ja. Og så blir det bading. Ja, så blir det bading. Skal vi bade litt og spise lunsj og kulen. Så tøffer vi litt ut på havet igjen og ser om vi finner en ny en. Nå kommer kapteinen, så da kan det hende at jeg blir kastet ut. Og det skjønner jeg godt. Bare sitt du, da. Så Holde kursen. jeg holder kursen, jeg. Det går bra. Ikke noe tull. Neida. Vi spiser nå. Det hjelper jo, men du kommer ikke lenger til den der svømmeresten. Da legger vi oss til i en bitte liten bukt med masse båter her. Da må vi svømme til lunsj. Og her er det mye folk, masse sånne små grotter du kan svømme inn i, og restaurant, bitte liten strand bak her, men vi venter på, Jeg vet ikke om det er restaurant der, men... på båt foran som skal løsne fra, hva heter? Løsne fra bøya, så skal vi ta bøya hans. Deilig vann. Barasjetten her. Hæ? Storkefeste. Min og ryker også. Sett den bare midt på der, du. Jeg brukte en hårtrykk, jeg. Strips går sikkert til da. Setter jeg den her som hun kan få. Bøtter. Det ser nydelig ut, lille gutt. Herregud, for et luksusmåltid. Men det er tydeligvis mer fullt i den der vi var reparert på den åpne i går, da. Ja, det må ha skjedd noe, ellers så er det Øyvind og jeg Hvis jeg skrapet vekk masse dritt, det så bare ut som den dritt. Ja, vi får vel nesten si at vi seiler da, for nå er vi på film. Så nå seiler vi. Vi er ute og seiler. Vi har dratt opp i 0,03 knop. Da har vi det vi kaller for klem. Og så forsvant vinden. Vi kommer ikke fremover. Plutselig så kom det et helvetes vindvær som vi dro rett opp i 10 knop på 2 sekunder. Og ripa rett i vannet. Og frontseilen eller fokka, den datt ut av sporet sitt. Så vi hadde ikke panikk, men vi måtte ordne det. Og nå er vi godt i gang. Nå seiler vi. Nå ligger vi på tvers. Ja, Tom, har du noe smart å si i dag? Ja, det har jeg, og det er at det er jævlig varmt. Og jeg er den største pysa på båten, som da bor i det varmeste landet. Så, ja, men sånn har vi det i Kroatia. Da har vi det klart. Vi har det fint, da. Ja. Her ute og soler seiler. Lille gutt sitter der, passer brun i trynet, ser jeg. Der har vi kvinnemenneskeren. Nei, Kvinnemennesker. ja, det var ikke det. Takk for den. Det er fint.
Inn med magen, jenter. Sånn. Den blir lagt på Facebook. Der er skipperen. Bare ikke du viser magen. Det blir bra. Nei, det er fint her. Gori. Man skal skamme Ha en seg. god dag. Ja, det var litt om turen der vi var en uke på båt. Vi bodde jo veldig tett, og vi tenkte jo at dette kunne by på utfordringer, som at man kanskje ble litt irritable over hverandres oppførsel og hvordan vi opptredde. Det gikk utrolig bra, da det ikke var noen antydning til konfrontasjoner på båten i det hele tatt. De fleste av oss kjenner jo hverandre veldig godt fra før, og det tror jeg kan være en fordel på en slik tur. Vi kommer tilbake til mer om turen snart, men siden min podcast heter Thailand Explained, så må jeg nesten få ta med litt om Thailand også. Og det oppstod en diskusjon mellom meg og noen av turdeltakerne om helsesystemene i Norge kontra Thailand. Jeg er jo overbevist om at Thailand har det beste helsetilbudet i verden, mens mange skryter av at Norge er best, og ikke minst at tilbudet i Norge er gratis. Det var ikke jeg enig i, da man betaler skyhøy skatt for disse tjenestene, samt at man får lite og utrolig sen hjelp i forhold til i Thailand. Jeg forsøkte å forklare dette til våre deltakere, men ble raskt skjært huet av da de ikke var interessert i å høre noe annet. I Thailand må man ha forsikring, og våre deltakere sier at i Norge så har man alltid tilgang på akutthjelp, men at man også der kan få privat forsikring om man ønsker. Jeg har derfor gjort litt research, og i tillegg testet ut å spørre ChatGPT om dette. Først litt av hva jeg har funnet ut. Først spurte jeg ChatGPT hva man betaler i skatt for selve helsetjenesten, men det ville den ikke svare på. Den sier at skatt er inkludert alt man betaler for, og at man skatter av selve inntekten sin. Jeg synes det er rart at det ikke er en prosent av din skatt som går til helsetjenester, så jeg spør skattemyndighetene i Norge. De sier at det finnes ikke noe fiksa prosent av skatten som brukes til helsetjenester. Nei vel, ok, høl i huet spør du meg. Man betaler skatt, men man skal ikke vite hva som går til hva. Jeg spør deretter ChatGPT om man får operasjoner gratis om man blir syk i Norge. ChatGPT svarer at hvis en person blir diagnostisert med en medisinsk tilstand som krever kirurgi, vil de vanligvis få denne operasjonen så snart som medisinsk mulig. Da spør jeg om folk dør i helsekø i Norge. ChatGPT svarer at det er sjeldent at folk dør mens de venter på medisinsk behandling i helsekøen. Sjeldent, ja vel. Da sier jeg at folk dør jo i helsekø i Norge, og spør hvorfor ChatGPT sier at det ikke er vanlig. ChatGPT svarer, selv om det er sjeldent har det dessverre vært tilfeller der pasienter har dødd mens de har ventet på medisinsk behandling i helsekøen i Norge. Dette er en tragisk realitet som helsevesenet forsøker å unngå gjennom kontinuerlige forbedringer i ventelistehåndteringen og prioriteringssystemene. Ok, så la oss se på disse forbedringene da. Jeg så at under den såkalte covid-pandemien så var alle intensivplassene i Norge fulle. Det ble slått stort opp i avisene, men så sjekket jeg litt, og det viste seg at de plassene var alltid fulle også i 2 år før covid. Så dette var et problem som Norge hadde hatt i minst 2 år. Det var rett og slett alltid for lite intensivplasser i Norge. Når TV 2 spurte Nakstad, så sa han at de rett og slett ikke var forberedt på en pandemi, så derfor var plassene fulle. Altså en av mange løgner som kom fra den mannen. Nå, etter den såkalte pandemien, og også under pandemien faktisk, hvor mange ekstra og nye intensivplasser har blitt laget? 0. Hvorfor det, tror dere? Var det ikke så viktig likevel? Vi kan også lese at i 2022 så hadde Helse Midt-Norge RHF kortest gjennomsnittlig ventetid med 63,4 dager. Ok, og hva med de som ikke er alvorlig syke da? Eller de som ikke vet hva som egentlig feiler de? Ja, hva må de gjøre? Jo, de må gå til fastlege først. Og fastleger har ofte en ventetid på opp til 2 til 3 uker mange steder. 2 til 3 uker! Er man syk, kan man ikke vente i 2 til 3 uker, da er man død. Så da må man gå på legevakta. Legevakta er ikke gratis, og det er ikke kort ventetid der heller, der de prioriterer de som ser sykest ut da. Problemet er at de kan jo ikke vite hvem det haster mest med uten at en lege ser på de først, så folk dør faktisk på legevakt også, men dette skrives det lite om. Ja, så kan man jo bare ta ut forsikring på privat sykehus i Norge også da, sier mine reisevenner, som for øvrig er veldig bereiste rundt i verden.
Ok, om man gjør det, så koster dette med full dekning opp til ca. 25 000 kroner i året. Og det man ikke tenker på her, er at skatten du betaler blir jo ikke mindre nå som du ikke har behov for denne gratis helsetjenesten som ikke virker. Staten har jo ikke peiling på hvor mye du betaler for den, så da må man betale vanlig skatt pluss 25 000 kroner i året for å få bedre helsehjelp. Ok, så har vi Thailand da. Thailand har de beste private sykehusene i verden, og i de forskjellige prisklasser. De dyreste kan fortsatt ikke måles med priser i Norge uansett, og jeg skal fortelle litt om de dyreste her. Man kommer inn og registreres på 2 minutter. Etter maks 5 minutter venting blir man tatt med til blodtrykk, vekt, feber etc. Så blir man fulgt rett til rett avdeling, og venter i maks nye 5 minutter, så er man hos lege. Et eksempel er når jeg hadde nesten sprukket blindtarm og ante ikke hva som feilte meg. Jeg kom inn til klokka 10:15, ble sjekket av lege klokka 10:30, og klokka 13:00 så lå jeg på operasjonsbordet og gjennomgikk en komplisert fjerning av blindtarmen, da denne var så å si sprukket. Etter operasjonen så var jeg 5 dager på rekreasjon med eget rom, egen meny og egne sykepleiere som sjekket alt hver time. Prislappen på dette totalt ble 66 000 norske kroner, og forsikring dekket alt. Min forsikring koster i en alder av 56 år 15 000 norske kroner i året. Så var det snakk om at thailenderne ikke hadde råd til dette. Noe mitt reisefølge var opptatt av, så hva for de? Jo, alle thaiene har gratis helsetjeneste på kommunale sykehus, men må betale en egenandel på 40 thaibaht for hvert besøk, som er 12 kroner, altså en symbolsk sum. Medisiner er avhengig om de jobber og betaler skatt, og om de gjør det, så er det gratis. Ingen blå resept her, og ingen egenandel. Jobber man ikke, så må medisiner dekkes selv. Mange her jobber jo svart, og får da ingen rettigheter til medisiner eller operasjoner, og må da ha forsikring. Men en forsikring for en thai som dekker kommunale sykehus, koster fra ca. 1000 kroner i året, og fås gjerne i forbindelse med bankkonto eller direkte hos forsikringsselskap. Køene på slike sykehus varierer, men de er ikke lenger enn på legevakt i Norge i mange tilfeller. Beregn en halv dag, så får man hjelp, og systemet er det samme som ved legevakt i Norge på kommunale sykehus her. Det finnes også mange private klinikker som man får hjelp med en gang, og disse koster ca. 30–50 kroner for et legebesøk. Jeg kan gå inn på mange andre ting, som henvisninger til spesialist fra lege etc., som Norge må gjennom, og man slipper her. Men her går man da rett fra instans til instans på minutter, men jeg tror dere fatter poenget. Jeg vil i hvert fall ikke være syk i Norge, men har ingen problemer med å bli det i Thailand. Det skal til slutt sies at leger, kirurger og sykehuspersonell generelt er like bra i Thailand som i Norge. Forskjellen er at her i Thailand er lønnsutgiftene lave, så her er det nesten for mange personell, mens i Norge, der kostnadene er høye, er det alt for få. Derav også større køer, så klart. Norge har 5,5 millioner mennesker og klarer ikke betjene de raskt nok, mens i Thailand bor de i underkant av 70 millioner mennesker, og alt er betjent på få minutter. Dette er meget enkle regnestykker, folkens. Norge er jo også et land der man ikke er lært opp til å ta vare på seg selv. Her er det gratistjenester som man betaler skyhøy skatt for, som skal ta vare på deg, slik at myndighetene er de som bestemmer når og hva slags hjelp man skal få. Etter skatt har jo de færreste råd til å betale for egen behandling, og det er jo det som er meningen fra myndighetenes side, ikke sant? Eller tror dere at myndighetene gir dere denne såkalte gratis skolegangen og helsetjenestene for å være greie mot dere? Tenk dere på mye de tjener på dette, og ikke minst hvor mye de tjener på deg når du er frisk og faktisk ikke trenger noen helsetjenester. Thailand er et sted der folk tar vare på seg selv og sin familie. Man tar rett og slett ansvar for eget liv, og man kan velge de forsikringer og hvilke tjenester man ønsker selv, basert på egen økonomi. For min del så er dette et lett valg som ikke koster all verden. Jeg lar så klart alle velge hva de vil tro og føle selv, men følte også at jeg måtte komme litt mer til poenget med denne saken enn etter 10 pils og en flaske vin i Kroatia, samt at vi også fikk litt om Thailand i denne podcasten også. Ok, vi skal tilbake til Kroatia, der vi nå er på skutertur til en skywalk ca. 9 mil fra Split. Følg med her. Ja, da er vi på skutertur. Vi har leid oss 3 200 kubikk
elektrikk-skutere. Vi 5 stykker. Jeg kjører der først, og så skal vi besøke en skywalk. Kjør dere, skal jeg ta dere i venn. Som jeg sa innledningsvis, så vi jo på tur, og det utrolig flott nedover langs kysten fra Split og sørover i Kroatia. Jeg ble veldig overrasket over det landet her, og jeg har veldig lyst til å dra tilbake. Jeg har lyst til å seile igjen. Jeg har lyst til å kjøre sykkel der. Jeg finner det veldig interessant å reise. Se bare på hva vi opplever her. Det som jævlig kult når man kjører moped eller motorsykkel, det jo at man kan snakke litt med seg selv og synge litt mens man kjører. Her det jo kun du selv som hører deg, og kun du selv som kan svare. Så det jo litt av moro. Da har vi kommet oss opp på skywalken, som var 8 kilometer fra veien og opp. Her det jo litt av en utsikt. 1200 meter over havet. Går det svær nå? Ja da. Herregud. Jeg tør ikke det. Jeg var stille. Kjør du ikke på? Nå veier jeg litt da, så... Få gå bak meg da. Az egyik szakaszon ott van föl, de a bringásoknak le kell jönniük, mert a buszok azt szerint csak idáig tudnak följönni. Jó, de autópályán az, mikor láttuk, hogy több mint 1000 kilométeren álltunk. Thank you. Was halt auch toll war, auf der Fahrt nach Ja, det var litt av en tur. Jeg håper det noen som tar utfordringen og ber meg med på seiling og Kroatia-tur neste gang også. Jeg lover å komme tilbake 30 kilo lettere og med mye mer bevegelighet. Jeg kommer tilbake som en sportsmann. Og da skal jeg løpe fra dere alle sammen. Nå skal jeg ned 30 kilo på 6-8 måneder, så nå det bare å kjøre på. Motivasjonen i hvert fall sterk etter denne turen her, det kan jeg love dere. Nå har vi seilt og besøkt Kroatia, noe som var helt fantastisk. Men hva med Thailand? Kan man ikke oppleve det samme her? Svaret rett og slett nei. Grunnen rett og slett miljøet for seiling og båtliv her i Thailand. Miljøet her lite, og man føler at man møter ikke like mange fra forskjellige land på seiltur som man gjør i Kroatia. Det også mye færre marinaer i Thailand, færre plasser å legge til med utesteder og restauranter i gangavstand fra båten, så det blir ikke den samme opplevelsen. Jeg har ikke seilt i Thailand, men jeg har reist kysten fra Pattaya til Koh Samui og ned til Suratani og Khanum med en yacht. Misforstå meg rett, det ikke akkurat ræva det heller, men det noe spesielt når man møter likesinnede i hvert havn, på hvert sted man ankrer og på utesteder når man ute på båt.
Opplevelse kan man ha i Thailand langs kysten i båt også, men det blir ikke det samme. Skal du gjøre det likevel, så planlegg overnattinger og marinabesøk på forhånd, så kan det også være en stor opplevelse, men jeg mener faktisk at steder som Kroatia har mer av dette å tilby. Det var alt for denne gang, og vi ses snart igjen i en ny podcast herfra om en stund. Jeg vil rette en stor takk til alle som var med på denne turen, og som alle gjorde denne turen uforglemmelig. Dere virkelig de beste alle sammen, og jeg håper og tror at vi ses igjen veldig, veldig snart. I'm out.